Okay, back to game og den krasjer ikke i dag. Det søndagsmorgen, og vi skal benytte søndagen til å lage sprengstoff. Se her. Sånn må de ligge da. Det blir jo ikke så forferdelig mange, men det er veldig sparsomme ressurser. Disse her bombene, har jeg nær sagt. De er veldig sparsomme, så egentlig så burde jeg gå rundt og ta livet av. Nå er det ikke flere, og så var det sand. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, og 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Og sannsynligvis så ble det bare 7. Ja, det spørs hvor mye det kommer til å sprenge. Skal vi se om vi har med noe sånn. Og en lever. Eller en knott. En lever. Vi må ha med en lever. Da må vi ha en liten stein her. Og så pinne har vi. Skal vi lage en lever med pinne i, sånn. Og det blir den. Ja, dette blir litt spennende da, for oss å se hvor mye bare 7 TNT kan sprenge av endetidsobelisken. Hvor lenge er det til kveld? Det er lenge til. Vi kan trygt gå bort her, og så skal vi se på endetidsobelisken, som har kommet opp helt av seg selv, uten at noen bar man eller lagt han. Så egentlig så trodde jeg jo at denne var skapt på det viset at det plutselig hadde kommet en ny versjon. Det er feil. Se. Det er en Breaking 3. Og det er Fortune det. Men da mangler det den andre unbreakingen har gått i stykker. Det tror jeg. Nei, den ligger der oppe. Ok, vi tar den. Jeg trodde at det var kommet en ny versjon av hele greia. Og det er ingenting som tyder på at det har det. Så det må være en mystisk grunn. Og derfor så er jeg litt spent på om det finnes noe inni her. Skal vi se, hvor langt inni er vi nå? Bare et lite stykke. Den er tjukke denne, til å være obelisk. Ja, vi må lenger inn for å komme inn til midten. Skal vi se. Ja, sånn. Kom an, og så går vi opp sånn. Vi må nok ha en aldri siden. Her hadde det jo vært fint om det kom creeper, for da hadde creeperen sprengt det. Enda mer. Sånn, og så skal vi plassere 2 TNT'er her. Ja. Skal vi se, det var ikke sånn jeg hadde tenkt å plassere det egentlig. Jeg hadde tenkt å gå inn der. Kom igjen. Jeg hadde tenkt å gå inn bak der. Jeg må ikke slå på han nå. Han sprenger hvis det ikke er det da, men likevel. Nå skal vi se hvordan dette kan komme til å gå. Jeg tror den ikke. Det går nok ikke. Det tror jeg heller ikke går.
Den må komme rett på, så vidt jeg vet. Kan vi se. Sånn har vi det an. Og så gjør vi slik. Da skal han gå. Og så må vi ta og plukke opp noe stein, sånn, som vi setter opp der. Det gjør vi nå i hvert fall ikke. Så vi setter den steinen opp der. Der. Og så setter vi liveren ikke der, for der er det en fakkel, men der. Og så går vi. Nei. Den skulle ha sprengt nå. Da er det ikke. Den går i sirkel her. Aha. Ja, sånn ble det her. Hva jeg gjorde der, det vet jeg ikke, men gale var det. Det var to. Så skal vi ta to til. Her skal vi se. Og så skal vi ta, ikke den, ja nå har vi tre nå, ja vel, det var ikke den jeg skulle ta. Så må vi hogge der. Skal vi se, sånn da. Har vi lever nå? Nei, men vi kan lage en. Nei, vi har ikke stein, vi har stein, sånn. Så tar vi leveren og setter der hvor det lille treet er. Og så setter vi lever der. Og så pigger vi. Yes. Now you're talking. To igjen. Det kom igjennom. Da må vi ta, vet litt, vi må ha lys her. Lys. Sånn. Og lys. Oppi der. Og så må vi sprenge der oppe. Da skal vi gå opp på tak og sprenge. De siste to. Vi skulle hatt mange av de der, så hadde vi sluppet. Tuller med det selv, skal vi se. Hvordan skal jeg komme oppå her? Dette er jo litt grann sånn. Skal vi se. Så setter vi to ned der. Det gjør vi tydeligvis ikke. Sånn. Og så må vi ha. Sånn. Så må vi ha lever igjen. Egentlig så kunne jeg bare ha tatt og lagt en, hatt med en sånn en til å tenne med. Men, og det hadde jo vært vel så praktisk, men dette er jo litt kulere da. Kanskje. Solen går ned. Ok. Samme det.
vi sprenger for det med. Skal vi se. Livet der. One more time. Så der. Hehehe. Da kan vi sove på toppen. Ja, da hadde ikke jeg noe mer sprengstoff, rett og slett. Så resten av denne svære greia, den må bort med hånd. For hånd. Den må fjernes for hånd. Og så er spørsmålet om vi skal bruke den til noe, eller om vi skal fjerne den for hånd. Og der var det et brød. Sånn, vi må spise litt også. Sånn. Nå skal vi se. Går det an å bruke dette til Norge? Det, jeg tror ikke egentlig det. Her er det i hvert fall... Er det den forrige greia som er sprengte? Nei. Jo. Nå er vi nede til den forrige greia vi sprengte her. Yes. Da har vi kommet ganske langt. Den kom opp der, og så er den tvers gjennom der. Da har vi kontroll på hele denne greia. Ok, da har vi sprengt såpass mye av endetidstingen at den faktisk ikke lenger er en mytisk trussel mot vår velferd eller fortsatte liv her i Minecraft-verden. Den er en slags ressurs. Fra nå av så skal vi hente... Den er en del av bergverket den nå. Vi har fått et diger stein som kan være til å ta ressurser fra. Nå har vi inntatt denne obelisken. Nå er vi ikke redde for den lenger. Og det er en nyttig lærdom for alle folk i hele verden, at ting er bare farlige til du har hogt deg inn i dem og sprengt midten. Eller, for å si litt mer generelt, hvis du bare gjør tingen til din egen, så er den ikke farlig lenger. Den var ikke verst. Nå er den vår egen. Og det går an å bo her, og det går i hvert fall an å få med seg en bråt med ressurser herfra. Dessuten så gikk det an å sprenge her, og det var veldig moro. Og her oppe er det et tak hvor vi kan sole oss. Nå er det jo forferdelig mange plasser å sole seg her, så... Det trengte vi strengt tatt ikke, men det er litt kult der oppe også. Og så er det det er 3 kroner uten et tre. Det er det faktisk. Det er 3 kroner uten tre. Det er litt rart. Det er jord da. Og så må vi ha senga vår. Den har du ikke plass til lenger. Kom og se, hva gjør vi da? Nei, vi hiver ikke sand, du. Det er mer gunpowder. Jeg kunne lagt mer, jeg. Jeg kunne lagt 2 til, men det skal vi gjøre en annen gang. Det skal vi gjøre en annen gang. Så skal vi få senga ombord i inventoryen. Og så skal vi se om det går an å hoppe ut i vannet her. Det går an. Da skal vi hoppe ut i vannet her. Yes. Ok. Nå har jeg glemt egentlig hva det var jeg holdt på med.
Men jeg kommer øyeblikk til å komme på det igjen. Nå går jeg jo da helt tilbake igjen der hvor jeg ikke skulle være. Men når jeg bare kommer dit hen, og jeg bare begynner å... Let us see now. Når jeg bare kommer meg opp på bybanen min, og får dratt opp der hvor det blå huset er, fiks ferdig for øvrig. Og ganske fint, hvis jeg skal være helt ærlig. For da skal vi finne ut om det skal ha terrasse der hvor det er dør. Og så har det jo ikke dører. Og så må det ha noen ordentlig inngang foran der. Det må den også ha. Ja, det må den bare ha. Og det skal vi nå da klare å få til når vi bare reiser med kompan et lite øyeblikk, så skal vi gå ned og se på det. Og det var et friskt smell. Nå skal vi se om ikke det er en dør et eller annet sted her. Det kan være. Jeg skal se om jeg ikke har en dør. Det er ikke dør her. Det var dør her. Ok, da har vi dør her. Og vi har mye rart her. Det var veldig mye rart her. Det er bra. Rare ting som vi har der, det er bra. Da skal vi gå ned og se på huset vårt. Og dette har fått vinduer. Den er nye. Denne har ikke fått dør. Det har han fått nå. Og så skal vi ha en dør til, og den skal være der. Men han må være på den andre siden. Skal vi se. Jeg må nok dessverre våge meg ut på her litt. Grann. Skal vi se sånn. Men, hvordan skal den her verandaen eventuelt bli? Det er litt grann spennende, og nå skal jeg bare sette opp døra. Og så må man ha den med verandaen, den må være ut sånn. Og så like langt på den andre siden. Og den må være i tre, men hva slags tre skal den være da? Dark oak på samme måten som, ja. Dark oak på samme måten som gulvet, selvfølgelig. Og den skal ikke gå lenger ut enn dit. Sant? En liten veranda. Sånn. Og sånn. Oh yay. Så må vi grave vekk de. Da må vi ikke stå på de, for da detter jeg skikkelig ned. Ja, den. Gjett hvem som var litt nervøs her nå. Sånn. Og sånn. Og... Sånn. Det er en liten veranda, og den kan godt være litt lenger ut. For den skal jo ha gjerde også. Så er spørsmålet om man skal ha, faktisk ha et. Vi må ha lys i hvert fall. Så kommer det opp. Sånn, mobs her. Da skal vi ikke gjøre noe mer nå. Her skal vi stelle til inngangen, og skal vi stelle til resten av verandaen. Og ellers skal vi bare si at her er det blå huset. Vi skal se på det en gang til. Der er det sånne vinduer, og der er det sånne vinduer. Og her går det an å se rett ned på endetidsobelisken, som ikke er endetidsobelisk lenger. Og her kan det være en ting, her til venstre.
någon säger den var inte det till vänstra och här manglar det något. Och så är det något som manglar här och det är jord. Runt detta huset kan vi inte ha en steinarken. Här måste man ha jord. Så det ska jag gå och fixa. Men det blir nästa gång. Ha det bra.